Vet du hva jeg er, Oskar? En vits. Nei, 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 nå må du gi deg, Felix. Du er ikke noe vits. Du er en levende skyteskive, det er det du er. Det er fort gjort å sikte på det. Du er en levende skyteskive, og når du driver og vasker vinduet klokka 2:30 om natta, så er det fort gjort å trekke også.